Rabat i Marokko. Her følger vi Sanchez i bane 3. Han den klart eldste i feltet. 35 år gammel. Her kommer Kølsen i oransje trøye, som altså har årsbeste i verden i år. Elegant, lang hekkeløper. 1,98 høy Kølsen. Da har vi en av de som vil aspirere til en av de gjeveste medaljene i OL i London etter hvert. Klar ledelse her ut på oppløpssiden. Har oransje pannebånd også. Helt suveren. Det der to hekker igjen. Og det går bra. Og så kommer Bershawn Jackson i banen utenfor ham i sort pannebånd. Så stivner faktisk Kølsen litt. Og er inne på 48,17. Det er rett over hans... Over hans årsbeste på 48 blank, et sterkt løp av Javier Kølsen.